Nico. Stå! Stå der. Stå. Stå. Og du tar den. Ja! Neimen, oi! Oi! Neimen, denne her jo. Og du tar den. 1, 2. Neimen, ta den da! Ta den da! Neimen, Nico, da, den er jo her. Se. Neimen, ta den da! Ta den da! Ja, ta den da! Nico, ta den da! Vil du ikke ta den? Vil du ikke ta den? Nico? Nico? Må du tasle? Må du tasle? Har du glemt ballen din? Skal vi hente ballen din? Henta den. Nico, se. 1, 2. Nico, gå og ta den da. Må vi gå og ta den da? Oi! Og så du ta den. Ta den! Ja, ta den da! Ta den da! Se. Ta den da. Har du lyst på den? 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 Oi! Oi! Nico, Nico, se. Nico. Fy, jeg går til han da. Nei, det var feil vei. Har du glemt ballen din? Nå, men stakkar liten. Har du fått vorte på nesa di? Der, der. Ja, jeg har fått vorte på nesa di, Nico. Nico. Der er vorta. Se på vorta. Nei, får vi se på vorta da. Ja, men se på vorta da. Nå er det bare kjedelig. Jeg har ball. Neimen! Det var ikke noe gøy med ball. Se hva jeg har. Ta den. Ja, ta den da. Ja. Da flink tulla du med deg selv. Ja. Nico tulla med seg selv. Nico tulla med seg selv. Ja. Ja. Oi. Øre. Ja. Tulla di, Nico. Tulla di. Ja.
jeg ha ballen? Den gir noen der. Oi! Du må jo leke lite. Nito blir tom til han, ja. Ja. Boing, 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 boing. Hæ? Neimen, neimen. Nico? Nico? Sitt! Å, så flink! Kan jeg få lappen? Au! Kan jeg få den i lappen? Å, så flink! Ja, så flink! Ja! Å, så gøy! Ja, er du flink? Ja! Å, så flink! Ja, så flink! Jamen, hva du skal helle da? Hva skal du helle da? Ja! Å, nam-nam! Hvor er ballen? Hørte du det? Hørte du det? Nico! Hørte du det? Hvor er ballen? Hvor er ballen? Jeg tok han! Jeg tok han! Jeg tok han! Boing! Neimen! Neimen! Jeg er lei deg. Jeg er lei deg. Må du dasle? Må du dasle? Ja, jeg må dasle, men jeg er ikke ferdig før om en halv time. Ja. Ja. Uff a meg. Uff a meg. Uff a meg. Uff a meg igjen. Ja. Du er så flink!